Velkommen tilbake igjen. Det nok en gang tid for deg her på wrestling.no. Og som forrige uke så har jeg også gleden av å ta med meg forbundskansler Vold I studio. Velkommen tilbake igjen, Vold. Takk for det, Trim. Takk. Vi har jo pleid å dele dette studio hver for oss, men det fungerer veldig bra å ha meg her, synes du ikke det? Jo, vi fant ut at det var stort nok for oss begge. Ja. Du, I dag så skal vi vise en fantastisk kamp, men først av alt så skal vi snakke om det neste showet, selve sesongavslutningen for Norges Wrestlingforbund I år. Det stemmer. I år, som I fjor, så kommer Ung på til å avholdes på trikkehallen på Kjelsås. Og det vil være en turnering for fire unge wrestlere under 25 år som skal konkurrere seg mellom om å være det beste av de yngste. Ja, for kravet for å delta I turneringen at man må være 25 år eller yngre. Det stemmer. Og tidligere så har dette vært en bare norsk turnering, så tidligere var et krav om at du måtte være wrestler I Norges Wrestlingforbund, men det fjernet I år. Det stemmer. Vi jo, NWF jo en del av UEVA, alliansen over europeiske wrestlingforbund. Så med tanke på den kontakten som vi og Ida har knyttet der, så I forhandlinger med å få hente over en internasjonal stjerne, en ung gutt som gjerne vil vise seg fram I denne turneringen på norsk jord. I dag så ble det annonsert hvem den første påmeldte I turneringen og det var vel ikke noen stor overraskelse? Det var det ikke. Det nemlig Argon, regjerende mester fra I fjor. Som kommer til å prøve å forsvare troféet sitt. Han har jo hatt med dette på hver eneste kamp han har hatt. Både brukte som våpen og fylte med tegnestifter på Powerslam. Stemmer det. Ja. Han vil nok helst beholde den pokalen på peishylla hjemme, så han vil nok gi alt for å beholde seieren her I år. Ja. Spennende nok. Det blir jo tid for deg nesten hver torsdag fremover, for nå I de kommende ukene så vil det være mange fridager som type påske og andre helgedager som dessverre faller på torsdager. Så vi vil ikke være her hver eneste torsdag, men vi har jo mange ting å by på helt frem til 7. juni, når Ungt Blod Ja, det stemmer. Og ikke glem at billetter til Ungt Blod, det får du på billettservice.no. Nå skal vi over til dagens kamp. Denne har vi snakket mye om. Det selve kampen for å bli Norges mester I wrestling. Du sendte fire karer inn I ringen, og kun en av dem kunne vinne. Det riktig, og ikke bare det. Det en eliminasjonskamp. Spennende. De fleste vet kanskje hvem som vinner, men legg merke til hvordan denne seieren går I boks. Mine damer og herrer. Sakariel har nettopp annonsert Ragnarok, og det kampen om Norges mestertitlen. Det som I dag. En fireveis eliminasjonskamp, og her ser vi den første av tre utfordrere. Daniel Sebastian fra Bergen. Veldig opptatt av Bergen. Bergen ålreit, alt utenfor ikke. Og vi som befinner oss I Oslo sentrum I dag, vi dømmer vel kanskje Bergen litt hardere enn normalt hvis vi skal akseptere at de sender Daniel Sebastian som sin representant. For oss finella publikum faktisk har snudd ryggen til Daniel Sebastian I protest. Han langt fra den mest populære wrestleren her, men kanskje det motsatte av den mest populære. Pen måte å si det på. I denne kampen her så gjelder det ikke å få det første pinnpålet. Det altså det siste. Vi skal altså ha relasjonskamp, og Sika skal elimineres før vinneren skal kåres. Sakari er tydelig på hvem som styrer etter showet. Han har mikrofonen, han har all mat. Han ser så ut som det balder. Han snill, han god, han best I alt. Alle elsker han. Når han dør, kvoter alt og alle. Vi har en slik fyr I Norgesvesterforbundet som ganske viktig. Og det bra, for han slår litt sterkere, så føles det som om skutt med hagle. Jeg hører spennende! Kom igjen! Stå!
Nå snur han seg ikke, nå reiser han seg for å ta imot det som utvilsomt Norges mest. Ja, og med tanke på at Adrian Storm også en veldig god representant for Nord-Norge og elsker nok Lofoten høyt, så vil jeg si at han representerer hjemstedet sitt på en atskillig bedre måte enn det den lille bergenseren gjør, altså. Her bygd og bioland hand i hand. Ufattelig hvor populær Adrian Storm har blitt også på sin reise det siste året. Så har han bare blitt mer og mer populær. Han har hatt store sjanser, blant annet mot den italienske Doblone. Fantastisk match. Og etter å ha vært den eneste som har klart å vinne over ikonet Erik Isaksen i Hvem kan slå ikonet, så gikk han faktisk ut av den matchen med et håndtrykk og vennskap med Erik Isaksen. Ja, ikke bare klart å slå Erik Isaksen, men klart å bli veldig gode venner med hans. Og gjensidig respekt med ikonet i norsk wrestling. Absolutt. En mann startet Norges Wrestlingforbund og har lært alle oss som har drept wrestling alt vi kan. Ta imot norsk wrestlings far, ikonet Erik Isaksen! Snakker om sola. Absolutt. En spennende sammensetning av utøvere i denne ringen her i dag. Erik Isaksen jo da Daniel Sebastians tidligere tagpartner, og de har jo da blitt norgesmestere i tagwrestling rent som i 2013. Alle de fire i ringen har altså nylig historikk, og den siste vi mangler nå altså den regjerende norgesmesteren Garm Støylen. Og det du som har satt opp denne kampen her, Vål. Ja, det riktig. Som man kanskje har sett på tidligere episoder, så har eller så møtte Garm Støylen Knoke på kampen i Europa, og kommer jo videre kommentarer etter kampen, og nærmest provoserte meg fram til den avgjørelsen her om å sette han opp i ringen med tre motstandere på en gang, og ja, for Knoke har fått sitt første forsøk på Norgesmestertitelen, men gikk fortsatt i den Støylens favør. Men nå får vi se da. Nå oddsen atskillig hardere for Garm Støylen, og alle sammen har 25% sjanse til å vinne. Siste set, så kan vi jo det. Garm Støylen! Vi ser hva som skjer da, når den regjerende Norgesmesteren entrer scenen. Ja, da står han tre rent på den. Ja, tre stykker som har lyst på beltet hans. Ja, men der kommer han! Da kommer andre veien! Åh, Russian leg sweep! Det jo ikke noe IQ. Denne kampen har ikke startet jo der. Nå kampen offisielt i gang. Denne kendo-stikken som Daniel Sebastian holder i ikke lov. Nei. Ikke spesielt smart av han å prøve å forsøke den, for da kan han bli diskvalifisert. Ja. Og miste sjansen sin til å bli Norgesmester. Til hans forsvar så var det ikke han som hadde med inn. Nei. Men nå går han for løs på Erik Isaksen, som han er jo ikke veldig gode venner etter at Daniel Sebastian prøvde å verve Isaksen med til Gognito, men det var ikke Isaksen så veldig... Ser det som de har fordelt seg nå. Det jo Isaksen og Daniel Sebastian et betent sår. Og så har du Garm som driter i hvem han vinner over. Han skal bare slå alle sammen uansett. Det en chokeslam i ringen, og vi har en som er... Nei. Fortsatt med. Vi trodde vi hadde en eliminasjon der allerede etter kort tid.
Garm. Fyr start I kampen, virkelig her. Og ute på utsiden så fortsetter Daniel og Isaksen sin batalje. Det vanskelig å følge denne kampen nå. Det fire aktører, men det ser ut som det to parallelle slåsskamper som holder på nå I starten. Garm og Adrian I ringen, og Garm kveler nå Adrian. Markus Lex har sitt svarestrev med å følge med. Ute I publikum nå med Erik Isaksen og Daniel Sebastian. Elbow drop på Garm-støylen. Og en skalle I ringstolpen med Erik Isaksen, som får plantet en stol over seg nå. Ja, det har ingen effekt. Nå skjer det mye samtidig her. Å, superleks på utsiden! Og Garm Støylen fikk det fire, etter å ha kvelt Adrian Storm I ringrepet. Garm og Erik Isaksen fikk også en konfrontasjon der. Ja, Garm kontrollerer ringen veldig bra. Han kontrollerer slagmarken. Ja, det jo ikke noe tvil. Han norgesmester av en grunn, og han har holdt belten nå I... det innpå 16 måneder? 15-16 ja, måneder, opprent? Ja, sånn. November 2012. Det var 15, ja. 15, ja. Jeg var antok her at... den beste strategien var å angripe fort og gjøre unna på flest mulig, men jo lenger det her går, jo mer... Vi ser Erik og Daniel lar ikke vente på seg. Nei, sett Daniel for stor der, og hamreløs Isaksen. Og inn I ringen, så det Adrian Storm som reverserer. Men nei da. Harm stoppet dem effektivt. Men bommer og får på andre forsøket. Den satt I rett I kjeven. Men Garm vil ikke... Det var de to der altså på Adrian. Det var ikke så verst. Nei. Kampen foregår inn I ringen. Det der du kan vinne. Mens Erik Isaksen og Daniel Sebastian ikke helt så opptatt av det enda. Adrian har pinnet Garm. Ja, det ble til to. Hvis det som interessant her at hadde her vært et... Første pinn til dere, ja. Da hadde jo Isaksen kanskje vært interessert I å bryte opp. Ikke sant. Men nå det jo ikke noe vits I det. Nå det viktigere å rett og slett bare... Skaffe hodet til Garm I skrittet til Daniel. Det det som tels nå. Der en slags... Jeg sikkert vi har sett noe lignende på samtidsfestivet. Det var installasjonen der. Det en slags reim som henger ned fra armene til Garm her. Ja, for Garm har tidligere brukt Ja, Isaksen bruker jo... Isaksen bruker Adrian som et prosjektil, faktisk. Pannekaka! Og Daniel Sebastian tar pinn. Nei, det vet ikke om det faren ikke lov til. Ta først den, tenkte Adrian, og nei, du skal ikke få på pinnen, nei. Nå det Isaksen sin tur. Isaksen driver. Se her nå, Adrian og Isaksen jobber sammen, faktisk. Nei, det et spørsmål om de sammen. Å, de har trent sammen. Det var tilfeldig. Vi ser at de samkjørte. Jeg vet hva som her. Oi, oi, oi! Nei, men! Oi! I alle dager! Dette jo double team move som Isaksen og Daniel Sebastian har gjort som team tidligere. Men dette endte altså I at... Garm-støylen ute! Vi kommer til å få en ny norgesmester! Dette helt utrolig så tidlig! Og Garm først har jeg aldri tenkt! Aldri forestilt med det. Dette
spennende. En av de tre I ringen kommer til å bli den nye Norgesmesteren. Men hva gjør den gamle Norgesmesteren? Han tar med seg beltet og prøver å stikke av. Han tar med seg beltet. Heldigvis har vi en forbundskansler som følger med. Og hva skjer? Nydelig gjort, Vold. Dette beltet ikke lenger garmstøylen sitt. Og nå skal vi følge med hvem av disse tre I ringen som kommer til å være den neste som bærer dette rundt magen. Så dere lurer på hvorfor jeg samtidig som jeg kommenterer Tårne ex-Norgesmester med belte, så må jeg bare innrømme at jeg kommenterer ikke live. Hey, dette selvfølgelig I opptak. Gjør det ikke noe mindre spennende? Nei, det Mer om nåde, ja. Jeg vet ikke om Daniel egentlig håper at Al-Qaim skulle ryke først, for han ser at han har null allierte. Den smarteste planen til Daniel hadde vel vært at Garm ryddet opp til to andre, og Daniel sneik seg til Garm på slutten. Ja, jeg sier jo ikke at Garm og Daniel allierte, men de har... Men, altså, I alle mine år så har jeg sett Garm ha allierte, men altså, det jo alltid Garm som I kontroll. Men det som en slags sånn puppet master som ja. Får folk til å danse etter sin kone. Han har jo lurt mange opp igjennom, både Slegga og Hannibal og Falk. Oi! Men nå Han stopper jo hele porten langt opp I nasen på Daniel. Nå Daniel altså I en dårlig posisjon. For det ingen tvil om at Isaksen og Storm har nok snakket litt rann på bakrommet tidligere før denne kampen. Ja. Men her... Oi! Daniel tar igjen. Handspring elbow, neckbreaker kommer på Adrian. Det Daniel Sebastian gjør? Han tar begge to! Ja, neckbreaker ligger I kombinasjon fra Sebastian. To. Ja, det blir med to. Ja. Fantastisk, fantastisk greie, men det kan umulig være nok til å slå ut begge to. Nei, men nok for lenge gjennom gangen. Ja, I hvert fall for lang tid I gangen. Selv om Adrian Storm ser jo ganske sliten ut. Erik på vei oppover, men nei, Erik såpass dyktig at han blokkerer Daniels forsøk. Double suplex der. Ja, Storm saksen. Hva skjer nå? Nei, Isaksen liker å bruke Adrian som et våpen. Kaste våpen. Det har jo vært mye I teamet Daniel, Sebastian og Erik Isaksen tidligere. Så har Daniel vært rett å våpne, men denne rollen har gått over til Adrian Storm. Ja, vi ser Adrian... På godt og vondt. Ja, Adrian var ikke helt fornøyd han, jeg tror. Pusten slått litt ut av seg. Ja, selv om han... Oi, der går Daniel på en smell. Selv om han alliert, så det jo fortsatt bare én som kan vinne denne kampen. Ja, så da kan du ikke eliminere Daniel, og så bare bli enig med at vi tar annavær helg og hver torsdag. Nei, den går ikke. Det helt omsorgsett for denne beltet. Nei. Det mer seriøst enn så, det skjønner jeg, for her går han I clinch. Det nesten ut som om han begynner en slags ny match her med lokker på armlås. Ja, vi har jo sett Adrian Storm vinne over Isaksen I utfordringen hans. Ja, det veldig langt fram I hodet for Isaksen, og på nisse må gjøre sånne feilene som han gjorde I kampen på kongen på her. Adrian Storm skru opp tempo noe vanvittig. Han har bare røstet I full buffe I 10 minutter, så... og fortsatt mer. Og Adrian har kjørt noe særlig pause, han. Ja, han har slått ut en god periode, men kan ikke akkurat kalle det hvile. Daniel... Fats. Sett Daniel sin ned nå for å se på. Daniel Sebastian har tatt en stol, og han har bestemt seg for å være publikum. Mens de to andre løser... Det jo en veldig...
lur idé, men samtidig ganske feig, en litt impolitos. Ja, det får man si. Tror jeg ikke Daniel Sebastian tar det hardt om du kaller den feig. For det jo strategisk smart hvis du lar de to andre slite hverandre ut nå. Jeg skjønner ikke at de to andre aksepterer dette her. Nei, det var litt bra at han viser til lykke om at han... Altså, hvis Daniel nå kommer med en popcorn, så spiller han også. Ja, det har tatt seg ut hvis Daniel Sebastian går ut i loungen og kjøper seg en popcorn nå. Isaksen har Adrian, og den reverseres, og Isaksen får beina på tauet. Det var nære på for begge to. Det her jo forskjellen på en eliminasjonskamp og en ikke-eliminasjonskamp, fordi Daniel kan jo ikke sitte der ute hvis han kan risikere å tape. Han risikerer jo ikke noe. Nei, det er det som er, altså. Du må jo slå alle de tre andre. Og da det like greit å la noen andre gjøre jobben for deg, så tar du den siste selv. For det eneste som teller å komme i mål, og det siste som står. Ja. Du får ikke på still poeng i wrestling, og du får heldigvis unødvendigvis score fra innsatsen, men fra resultatet. Oi! Nå reverserer han, og en German suplex! En, to, nei, det var en. Ja. Og Markus Next her viser med sin finger. Daniel Sebastian jo på et helt annet sted. Og både Isaksen og Adrian egentlig helst vil sette ned på utsiden og ha en pause dem også, men de har for mye ære, for mye respekt for denne sporten til å gjøre det som Daniel Sebastian nå gjør, nemlig vise en veldig usunn forakt for vestlingen. Du ser, begge to gjør altså sitt for å eliminere den andre strengt tatt, men lar seg samtidig forstyrre av Daniel Sebastian som sitter på utsiden. Ja, han lar seg for å provosere, og jeg synes han skal gjøre dette med det. Altså, og ta han, gutta. Isaksen har vel mer lyst på Daniel, strengt tatt, men Adrian er minst like lysten på å være den siste krametitlen her i dag. Så det vil være jo kjempestort i løpet av så kort tid som Adrian Storm har vært med oss, og man faktisk klarer å stikke av med Norgesmestertitlen i dag. Det blir en superplex her da, fra... Sikker opp til det. Nei, han ble dyttet ned. Isaksen klarer ikke, men blir en dobbelt footstomp igjen. Nei! Det fikk en smake på sist show, så nå... Bommer. En Siguri! Og Isaksen vakler ned på ett kne. Adrian mitt heva. Nei, det var bare så vidt, men der straffen ordentlig. Og så opp til en... Som du ser? Nei! Den reverseres! Ja, men det blir... Det var jo så... Nei! Veksler på og skubber av matta. Det var jo slik Adrian vant kampen på kampen med Europa, men denne gangen så klarte Isaksen å snirkle seg unna på en snodig vis. Ja, absolutt. Så går dukket... Hva skjedde der? Mine damer og herrer, Adrian Storm var lei av å leke med Isaksen. Feller Daniel Sebastian full fart fra andre siden av ringen og rett ut planter Daniel Sebastian i bakken. Herregud! Denne kampen tilbake. Fy søren! Den så ikke den komme. Det gjorde ikke i heller, det gjorde ikke Isaksen heller. Adrian Storm mater Daniel Sebastian. Isaksen driver. Og da er vel Daniel Sebastian ute. Nei, så her. Markus Lex. Markus Lex er mer opptatt av Adrian Storm på utsiden. Dette her burde vært Isaksens titel nå. Så stemmer de selv. Sov, lille Daniel. Nei, kanskje er det noe i alle dager. Erik Isaksen er eliminert. Hva skjedde der? Nei, det var et slag. Altså, dette skjedde jo rett foran Markus Lex, men
Han fikk det åpenbart ikke med seg. Han hadde kanskje et ekstra øye på Adrian der som drev og beivet med en stor, men aldri meningen at Adrian skulle inn i stolen. Det var jo bare... Nei, han har gjort det jo sengt. Jeg tar på ute. Da det... Oi, så nei! En, to! Oi, Adrian kommer ikke nå. Får bare nok minne på at en av disse to faktisk blir neste Norgesmester. Adrian, halfkick av Adrian Storm. Akkurat nå så kan alt tyde på at det Adrian Storm som har... Aurora Driver! Adrian Storm har Norgesmester-titlen i sitt... Pinna! Nei, han skal opp! Han skal opp! Bruker lang tid nå. Vet ikke om det fornuftig. Han er oppe snart i 20 minutter, og klart med slutten. Å, der bor han! Og... Ja. Daniel Sebastian er også... Ai, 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 ai! Der gikk det noen stene, og kort på noen minutter skal lese ned. Daniel knytter sammen Adrian Storm, men holder i tauet. Det ikke lov. Nei, som Markus påpeker. Og låser ankeren til Adrian. Ja, takk skal du ha. Daniel bruker alle midler for å få til dette her. Fortsatt ikke fått noe advarsel, men... Ja, en enkel lock, så man må se i deg. Jo da, han har den da. Ja, han slipper den ikke. Han prøver å komme seg mot tauet. Au! Daniel vet hvor viktig det for Adrian å bruke beina. Du har sett sparket hans, du har sett hoppet hans. Ja. Han 100% avhengig av hvor beina skal fungere, og det kan jeg ikke tro de gjør lenger etter denne behandlingen. Der har vi en kendo-stick i spillet. Ja, det er jo ikke diskvalifisert når du... Og det var rett og slett bare Daniel Sebastian som kjøpte seg litt fram tid fri fra dommeren. Veldig mye. Ja, misbrukte faktisk ikke den. Det veldig dumt å prøve å bli diskvalifisert nå som du tydeligvis har kampen i din gode hånd, men det kan være en superflex på gang her fra... Vet ikke hvem av disse her som kommer til å ta det, Haris. Oh. Ja, det var begge to, faktisk. Vi får vel si at Adrian fikk nok den aller verste, men ikke spesielt bra for Daniel heller. Begge to ligger nå og fatter. Du dekker ganske langt selv om du er den som utfører grep også. Definitivt, altså. Denne hjørnestolpen er 2,5 meter høyne, men han rører. Så det langt ned. Det ser du jo, selv om du dekker litt fortere, du kontrollerer fallet mer enn du blir gjort det på. Det, det gjør en kalkulert risiko. Ta litt smerte selv. Gi litt til. Åh! Den satt, og en satt også fra Adrian. Åh, de gutta klokker hverandre ned nå. Åh, et superkick. Rett i halsen. Rett i strupehodet til Daniel Sebastian. Men Adrian brukte det dårlige beinet. Går det bra da? Ny Aurora Driver. Nå er det gjort. Vi har en innverk. Nei, han går ikke for pinfalls. Han skal ikke. Ja, Adrian har problemer med beinet. Du burde gått for pinfall, Adrian! Pakk han sammen, liten pakke, og få denne seieren i ham nå, Adrian. Kulgum kan endse at nå på ferie. Han lander jo! Er det diskvalifikasjon? Nei, Markus signaliserer for dette her. Indirekte low blow, det ikke diskvalifikasjonsgrunn. Skulle vært en double footstone, men endte med bjelleklang. Kom, kom, det går. Jeg synes særdeles synd på Adrian Storm akkurat nå. For den mannlige delen av befolkningen, så vet vi også hvilke ringvirkninger det er for. Der traff vi! Denne kampen. Bare gir og gir. Er det gjort? Der har vi en ny Norgesmester. Nei! Her! Han klarer også å rulle over med en slags choke. Daniel drar på absolutt alt han kan. Adrian er låst og blir samtidig delvis kvelt. Oi! Og dette her strekker så på ryggen til Adrian Storm. Er han ute? Jeg kan skrive på det! Er han ute? Er han ute? Daniel slipper ikke.
Men Marcus Lex bare avgjør dette. Etter 21 minutter vinner av kampen. Og ny norgesmester i wrestling. Daniel Sebastian har vunnet denne matchen. Adrian Storm ligger flat. En meget populær seier her i Bullsalen. Som vi ser her på popperne og andre søpple som blir kastet inn i ringen. Kaster dritt inn på Daniel Sebastian. Dette var ikke den avgjørelsen vi ønsket seg. Daniel får flat, altså. Han får Norges beste belte som er synlig viser på hva han i dag har gjennomført. Og Ingolito kommer inn for å feire med sin, sin leder, da, hans Ingolitos ansikt utad. Det kan virke som om Adrian Storm nå faktisk er bevisstløs. Ja, det kan være legen har vist inn i ringen, altså. Viser Adrian Storm null respekt. Takk skal gull stå der fra Inkognito. Jeg kan forstå Daniel Sebastians glede nå. Vi har også for aller første gang en norgesmester fra Bergen. Ja, det får han si. Det er bare å ta med videre. Hva skjer her? Her kommer Hannibal, her kommer Isaksen tilbake. Oi, oi, oi. Han tar Argon, slenger han ut. Isaksen og Daniel har heller ikke så veldig mye til overfor hverandre. Hannibal sjekker opp Adrian Storm. Som kan ha vært bevisstløs der på slutten. Publikum viser tydelig hvem de ville hatt som sin vinner. Men det dessverre ikke tilfelle. Det Daniel Sebastian, som vår nye norgesmester i Norges wrestlingforbund. En fantastisk kamp, en fantastisk fireveis eliminasjonskamp. Og ny norgesmester er Daniel Sebastian. Vi får bare følge med litt om hva som skjer til der, men det var alt for oss denne gangen. Trym og forbundskastrevold takker for seg. Ønsker dere hjertelig velkommen tilbake neste uke, hvor hver torsdag tid for deg på wrestling.no.